Hallo, det er Tore. Hei, Toremann. Det er søstre her som ringer deg. Hallåi. Hei, Trude. Alt vel? Jo, da skal ikke klage. Jeg subber rundt opp i leiligheten og lever livets halvglade her, jeg. Så skal ikke klage. Sikkert folk som har det jævligere enn meg, vet du. I Darfur og i Somalia og i Irak. Jeg var sykemeldt da fra Babyland forrige uke. Jeg tror kanskje jeg har dratt på meg sånn der kronisk utmattelsessyndrom med sånn der ME. Jeg var så himla sliten da jeg kom hjem fra jobb her om dagen. Men jeg går vel over av seg selv hvis jeg tar noen vitaminer, en flaske Smirnoff og Ice og en runde med vibrator, tenker jeg. Ja, det er greit. Jeg tror det, men hvis du tror at det er ME, så må du få sjekke det, for det kan jo være litt alvorlige greier, det kan det ikke det? Jeg merker at spenningen er på vei ut av kroppen allerede, jeg tror man. Tror du, hva driver du med nå? Daven, den satt der. Der satt den som skulle være, ja. Er det greit at du ikke onanerer mens vi snakker sammen? Slapp av, Toremann. Vi har badet nakne sammen vi mange ganger da vi var små. Ja, jeg husker det, men da var vi jo unge, Trude. Hvordan går det med Ømer, da? Tyrkeren? Nei, det går så bra med tyrkeren at Ømer, han klarer seg, da, vet du. Jeg har ikke sett den de siste par dagene. Tror han har noen smugleropplegg på gang. Enten så er det kjøtt, eller så er det katt. For alt jeg vet, så kan stå opp i tollen på Gardermoen med en hockeybag med katt og en finger i rassen, Toremann. Det er ikke første gang for å si det på den måten. Nei, vi lever i et forhold der vi ikke blander oss så mye borti hverandre, vi. Så lenge han ikke treffer andre damer eller tjener penger på trafficking, så blander jeg meg ikke borti, nei, Toremann. Det er veldig liberalt og fint, da. Tror jeg kanskje har en kule i det venstre brøstet, ja, Tore. Kan ikke du komme opp og kna meg litt etter jobben, da? Kjenne etter om jeg har fått brøstkreft? Kan ikke Ømer gjøre det? Det er liksom litt rart at jeg skal drive og... Ja, hvis du skjønner. Det er så rart at jeg spør broren min om han kan kna og elte pattene mine på jakt etter kreftsvulster. Fy faen, Tore, det er søskenkjærlighet. Ja, det skal jeg si deg. Jeg skal ikke antaste deg da, vet du. Men hvis du vil, så kan jeg sjekke deg for prostatakreft, din lille fløtepuss. Jeg vet akkurat hvor kjertan ligger. Jeg har gjort det mange ganger på Ømer. Ja, jeg sier ellers takk, jeg tror det. Ja, gjør du vel. Ja. Kanskje jeg smelter på tjukken igjen da. Jeg er ikke helt sikker. Det kan være at jeg er litt oppblåst i magen etter noe gammel sushi takeaway som jeg åt forrige dagen. Hadde ligget en uke da, men jeg stekte den opp igjen og greier da. Smakte helt dårlig, men du vet jo aldri med den japaneser maten. Stikker uansett opp på Volvat i ettermiddag og fjerner fosteret, hvis det er det det er. Eventuelt så tar jeg en tarmskylling da. Så anyhow, så blir du ikke onkel på en stund da, Toremann. Nei, men det er jo greit det da. Kan ikke du ta så komme opp en tur etter jobba? Jeg har fått i meg litt tabletter igjen, ja da. Ikke noe å snakke om, altså. Bare litt solpidem, sopiklon, immoban, flunipan, mogadon, og så har jeg prøvd litt grann allopan nå. Rohypnol, mianserin, tolovon, barbital, middagsolam, skal se hva står det her, saleplon, vival, stensolid, rivitril, dormicum, sobril, apodorm, sanor og vinylbital. Men du kan jo stikke opp for å sjekke om AMK har vært og pumpa meg. Og så kan du ta med deg en pakke med familie der, da, vet du. Og en 4-pack med Pepsi Max. Så koser vi oss med America's Funniest Home-video. Skal ikke gjøre det, Toremann? Det kan vi gjøre, du tror det. Ja, så koselig. Ja, da ses vi etterpå. Ses etterpå, da, Toremann. Det gjør vi. Ja, klar jeg, vet du. I like måte. Du er broren min, du. Ja, det er jeg. Det ses. Ja, det er så fin, da, Toremann. Ja, fin. Klar jeg. Ja, ha det. Ha det da. Ha det. Ha det da. Ha det da. Ha det da. Hei, det er Tore. Hei, Toremann. Det er søstre her i som ringer deg, for faen. Hei, Trudemor. Hvordan henger dem? Aha, veldig gøy, Tore. Ja. Nei, pattene mine trekker seg sakte, men sikkert mot bakken som to sakkosekker full av vanntak. Jeg tenkte jeg skulle ta en oppstramming av pattene, da. Men faen, jeg har jo type jeg. Hvem skal jeg pynte meg for, liksom? Ja. Og jeg skal sikkert vise at tyrkeren gir blanke faen i hvordan jeg ser ut. Så det er som en bikkje og lukter som en vannskjøtt av hest selv, så ja, veldig. Ja, det var egentlig bare en fjolte kommentar fra min side. Ja, det er jo klart. Du må jo tulle og fleipe og fjolle med alt mellom himmel og jord, du, Tore. Det er så typisk deg, altså. Håper du får ballekreft en dag, skal vi se hvem som ler sist. Nei, så vi trenger ikke å snakke mer om puppene dine hvis ikke du har lyst, altså, Trude. Ja, vi kan godt snakke om brøstene mine. Ja. Jeg husker i gamle dager, da jeg var 14, og de var på sitt absolutt flotteste. Sånn to håndballer med to kjøttperler, så flotte og hare som umodne moreller, Tore. Jeg hadde så fine brød, ja, Tore, at gymlæreren måtte sette seg ned da vi spilte volleyball i gymmen. Tenk deg det, ja. Ja, nei, det er jo det flotteste komplimentet man kan få, det når gymlæreren får ereksjon av elevene sine. Ja, det er lov å drømme seg tilbake denne tida der, Tore. Ja, nå er jura mine så digre og uformelige at jeg brukte et kvarter på å få presset dem inn i mammografiapparatet. To sykepleier og en flaske med spennhull måtte en ty til. Åja! Ja, så du var på mammografi, ja. Virket det greit, eller? Åja, da, Tore. Det var så fint at det. Jeg fant noen kuler og syster og småsfulter og noen mørke flekker og sånt, men det er det vanlige. Sikkert godartet. Som vanlig! Yes. Hva ellers, Trude? Nei, jeg skal ikke klage. Jeg jobber 15% på Babyland og lever livets glade dager i Kristiania.
Jeg begynte å jobbe en ny kis på lagret nå da. Somalier, støgg som juling. Men ut fra hva jeg kan tolke, så har det et gjønn på størrelse med et babylår i boligbuksa si. Så han skal bli bedre kjent med, for å si det sånn. Ha, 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 ha. Kanskje, vi kan ikke snakke om noe annet enn underlivet til kollegaen din da? Ja, det kan vi godt, Tore. Herregud. Vi kan snakke om at jeg og Øver skal på kjærlighetsreise til Hirtshals. Ja. Det blir bare en sviptur da med danskebåten. Det er mer romantikk enn jeg har hatt på lenge uansett. Så har vi kjøpt litt flesk og sprit og sånn, så tror jeg Ømer skal ta med en koffert med katt til Oslo. Men det blir koselig å være med, eller, Tore? Når er det? Til helga. Nå til helga? Nei, faen, da skal jeg nå. Ja, særlig. Du gidder ikke være med til Danmark med teite søstra di, han dumme tyrkeren. Det greit det, Tore. Jeg skjønner deg godt. Nei, vi kunne kanskje gjort noe hyggelig senere i dag. Nei, faen, jeg har programmet fullt, jeg, Tore. Jeg skal på Volvat og fjerne et foster, så skal jeg ned på legevakten og pumpes for sprit og sovepiller. Men etter det er jeg ledig. Du, kan ikke du ta oss og kjøpe en pakke familie deg og en 4-pack Pepsi Max, så gjør vi en hel aften ut av det? Ja, det kan jeg vel. Vær forsiktig, jeg tror du tar vare på deg selv. Ja, jeg skal ta vare på deg selv. Ja, det skal jeg love deg. Ha elfenbein i nesa, ja. Ha da, Torma, glad deg, vet du. Ha da, Trude. Ha så glad deg, vet du. Ja, glad deg også. Ha da, Torma. Ha da. Ha da, det. Ha da.